Hallo. Ja, er jeg kommet til psykiatrisk avdeling? Ja. Ja, dette er Fritz Viritsek som ringer. Fritz. Viritsek. Ja. Ja, det gjelder en person jeg ønsker å få innlagt. Jaha. Det er da min bror. Ja. Er du lege? Nei, jeg har kun en bror. Han har oppført seg nemlig truende mot meg. Ja. Hvor bor din bror? Ja, altså, jeg kan si det som skjedde var at vi hadde et arveoppgjør, og han prøvde Jeg kan da. fortelle deg kort. Du kan ikke ringe direkte til en akuttpsykiatrisk avdeling og legge inn din bror. Vi hadde altså et arveoppgjør hvor han da begynte å fekte med armene og oppførte seg direkte truende. Jeg følte meg da nødt til å legge ham i bakken og vri armene bak på ryggen hans. Ja, Så tok han da og mukket til meg av all kraft, og jeg sitter da nå altså her med brukket nese. da må du kontakte legevakten, for jeg har andre Jeg ting gir som deg venter 30 meg om. sekunder på å forklare dette her for meg. Ja, hallo? Hallo? Ja. Du hørte hva legen, du fikk snakke med vakthavende lege, og du hørte fra hva hun sa. Du må få ha din bror med. Enten må du tilkalle Ja, politiet. bla bla bla. Nå tar vi dette trinn Nei, for men trinn. ja, dette er trinn for trinn, Ja, skjønner du? det første trinnet som er viktig her, er jo det at han er jo helt ufyselig, denne broren min. Ja, men Han har det er prøvd jeg å dominere, ikke bare meg, men også flere i vår familie. Ja, men for å få ham lagt inn, så må du også følge visse prosedyrer. Så må du også følge. Han er altså psykopat. Ja, men det Han oppfører seg direkte truende. Ja. Jeg skal si hva som skjedde. Vi hadde en diskusjon ja, hvor han prøvde nærmest å true til seg arven. Jeg kjørte da en høy hånd mot han, ikke for å treffe, men for å dytte ham vekk. Ja. Så smukker han til meg og treffer meg da midt i ansiktet, sånn at jeg sitter her nå altså med brukket nese. Ja vel. Ja. Og jeg gir deg da altså 30 sekunder på å forklare meg hvorfor jeg bør innlegge ham akkurat hos dere. Tikk, takk. Jeg hører ingenting. Nei, men jeg vet jo ikke hvor du ringer fra. Nei, men det er ikke så vanskelig. Det er ikke vanlig sykehus. Dette er, men... Ja, dette er ikke vanlig. Hallo! Ja? Jeg prøver å få ham innlagt. Jeg er klar over det, men da må du høre hva legen fortalte deg. At vi kan ikke ta bla, inn pasienter. Bla, bla, bla. Nå tar vi dette ned. Nei, men det er helt uinteressant. Du, jeg beklager. Ja. Du, enten må du henvende deg til legevakten, eller så må du henvende deg til politiet. Ja. Det er de to veiene, eller fastlegen. Ja, men nå ønsker jeg å få ham innlagt. Nå tar vi dette trinn. Ja, men du kan ikke nå. Få ham innlagt. Her. Er det mulig? Yes. Det er slik det foregår, det må visse ja, formaliteter til for å bli innlagt på en akutt psykiatrisk avdeling. Ja, men da ringer jeg Gaustad i stedet. Gjør det! Ha det bra! Lykke til!